trial, tribulation, but I know God. Satan wanna put me in a bow tie. Pray that the holy water don't go dry, yeah, yeah. As I look around me, so many motherfuckers wanna down me. But enemy gon' never drown me. In front of a dirty double mirror, they found me. And I love myself. The world is a ghetto, big guns and dicky time. Don't let the paranoia haunt you. Peace to fashion police, I wear my heart on my sleeve, let the runway start. You know the mess of all the love. Det rett og slett synd og skam, om jeg kan si det selv, at Markus og Stax stemt ut av mitt dansekrew. Men sånn det bare, Markus. Sånn det bare. Du var lei deg. Du var deppa da dette var klart på fredag. Det var ikke noe gøy. Det var jo, det var veldig kjipt. Men vi har sånn danseglede som gjør at vi blir glad igjen. Ja. Legger det bak dere? Legger det bak oss og holder på å jamme litt. Men dere kunne tenkt å vært med mye lenger. De fortjener jo å vinne da, og helt. Vi er jo så flinke. Ja, man blir jo litt sånn der... Jeg er jo med og har det gøy. Men jeg føler for disse gutta har jo virkelig noe de kan. De har jo en premie. De burde vinne. Ja. Så det er litt sånn... Man blir down one. Åh, sorry gutta. Jeg prøvde. Men hvordan har det vært å være med på dette, folkens? Det har vært utrolig gøy. Ja. Man må si det har vært en stor ære å få være med på alle måter. Ikke bare med å danse med Markus, det har vært en stor del av det, men også være med i produksjonen og erfaringen og den PR-en vi har fått ut av det. Det er ekstremt viktig. Ja. Men dere føler dere trakk vinnerloddet da dere fikk Markus? Fordi han har jo, så vidt jeg vet, sittet og smugkikket på sånne dansevideoer i ungdommen og var jo allerede litt sånn utlært. Ja, han holder seg veldig oppdatert. Fortsett også, virker det sånn. Det er liksom... Vi kommer på trening, og så snakker om den nyeste dansevideoen, så er liksom, hvordan fikk du med deg det, Markus? Nei, det har han fått med seg, så det er litt morsomt, men han er uansett veldig gøy å jobbe med, selv om han ikke har sett dansevideoer. Hva har du liksom lært, hva har du fått ut av dette? Nei, altså, jeg har alltid hatt lyst til å være med danskere, så jeg har vært sånn, så du sier, litt sånn nerdete med dansing før, da, og for sånn der battle og hele den der hiphop-scenario. Så på en måte det å bare... Henge med de og liksom, jeg er med i et crew, jeg. Det er ikke noe problem, liksom. Ja, men eget crew, faktisk. Ja, og så liksom det å gå ut og rappe det, på en måte. Gå ut og bare, ja, stack crew. Ikke noe stress. Det har vært utrolig kult. Så det, jeg er på cloud nine. Ja, altså, og dere har vært utrolig flinke. Mange fredager på rad så har dere imponert. Ja, stemt, altså. Jeg har sendt inn masse, både fra flere sånne nettlesere og YouTube. For jeg har jo fulgt der på barne-TV og er liksom sånn, yes, han vinner og sånn. Men på tross av det også, så var ikke det nok. Men hadde dere en litt sånn dårlig følelse på fredag, at dette kunne ryke da? Det var litt sånn make-the-break-it-følelse vi hadde når vi begynte. Ja. Det var litt sånn, ok, nå må vi... Nå gjelder det. Nå er alle var flinke på det nivået der. Og så er det jo ikke noe på en måte å skjule at av de folka, så er det kanskje jeg som er minst trynefaktor, som vi måtte virkelig liksom gunne på. Mm. Så vi kjente liksom på det. Men så var vi sånn, men vi kommer til battlen, så bare gruser vi folk, og så går det fint. Og det var jo egentlig det som skjedde. Vi har et klipp fra denne battlen her. Se på dette. Sofie Lise, hun er blogger. Hun... Kanskje blogger det skulle vært? Kanskje det. Jeg vurderte å starte barnetv-fruen. Fruen? Ja, jeg skulle liksom ha sånn alter ego. Men jeg har ikke kommet den da, men kanskje du kommer. Ja. Ja. Men du er jo ferdig med barnetv nå, Markus. Det er ikke der du holder på lenger. Nei, det er finito. Så nå er jeg god student. Studer journalistikk. Ja. Så jeg skal jo ta verden og Graham Norton Show og alle disse greiene. Så da er det jo lurt å ha en utdanning.
Så da journalistikk man burde. Du begynte i høst, eller? Ja, begynte med nettopp. Så det utrolig kos. Så du fikk en litt spesiell start på studiene da, ja, med bare intenst mye dansing? Ikke sant, det var sånn der jeg begynte, og så på en måte etterpå med en gang. Hei, lærere, jeg kommer ikke helt i dag, jeg skal danse. Går det fint? Ja. Men ja, så det har vært kult. Det er ikke så mange studenter som driver og danser. Du tar igjen det. Ja, ja, har du det. Men nå har du, kan du jo mye da, etter denne tiden her. Mye dansing. Er det noe som du liksom bruker? Altså, går det an å gå på byen og liksom ta noen moves? Og de gjør vel det. Det som litt sånn... før så var jeg liksom på byen og var veldig danseglad, bare helt med Beyoncé all the way. Nå føler jeg litt press, for nå vet på en måte folk at man kan litt. Så det litt sånn, åja, skal du danse nå da? Ja, ok, da, vær så god, vis hva du kan. Lage sånn ring. Ja, lage sånn ring og sånn. Men det klart at hvis noen har lyst til å by opp til en liten battle, så det hjertelig velkommen. Men du, du også, jeg ser jo at du har rytme, men du like god på sånn par? Nei. Det det som så teit. Jeg så dårlig på paradats. Jeg er veldig sånn opptatt av meg selv, jeg sier. Så det blir sånn her, hvis man skal så satse, så skal man være med damen og føre hun videre. Det har jeg ikke greid. Jeg skal føre meg selv. Så det blir liksom ikke, skal vi danse neste for deg? Nei, det blir det ikke. Jeg har vært deilig med all treningen, men jeg tror ikke det, altså. Men hva med disse tre gutta som du nå må ta farvel med, da? Hva skal dere fylle tida med? Nei, vi fyller tida som vi alltid fyller tida. Vi danser og danser og trener og trener. Og så har vi en del fremtidsplaner om å dra på turné til sommer, blant annet. Kanskje med Markus, faktisk. Ja, så det prøver vi å få til. Ja, for her er det jo litt sånn PR å spille på begge parter, egentlig. Og så hadde vi noen filmer ute før vi startet, som gikk veldig bra, som fikk mye omtale i verden. Så vi tenker å lage et par sånne til og prøve å kjøre det sporet, da. Men merker dere at det spirer og gror nå i det dansemiljøet som dere er en del av? Litt på grunn av denne serien, er det litt sånn... Ja, absolutt. Jeg vil si det. Det plutselig så bare boomet opp veldig mange nye crews også. Kanskje et sånn håp om å få være med på neste sesong, jeg vet ikke. Men plutselig så var det veldig mye pushing av videoer og av crews og av nye stiler, og så det... Absolutt gjort en god greie. Men dere må jo trene utrolig mye, for vi ser jo at dere er trent, og dere er jo rene akrobatene som vi så nå i starten her. Ja, vi trener utrolig mye. Sånn som vi har trent i Markus nå, det er jo det vi pleier å trene på en måte. Det er bare på en litt annen måte. Fordi når vi trener med Markus, så er det mye mer å skape et show, ikke sant? Skape en opptreden, men vanligvis så trener vi jo for oss selv, og det er på en måte mer intensivt da. Da trener vi mest for oss selv, også som Janne sa, at vi lager videoer, så vi produserer litt sånn kunst også. Så det er dette her dere driver med? Ja, det er det her vi driver med, ja. Studerer også da, og jobber og holder på. Det går ikke an å drive med dette på helt tid. Jo da, det gjør det. Victor lever av dans. Du lever av det. Men hvem er det som vinner da, Markus? Sofie Lise? Ja, det kan hende det. Jeg tror det blir faktisk Sofie Lise og fingeren i finalen. Og så vinner Sofie Lise? Og så vinner... Jeg vet ikke hvem som vinner, men kan hende Sofie Lise vinner, siden hun danket oss. Vi skulle egentlig vinne. Også, men fingeren er vel den som virkelig har det moves inn og... Det skal mye til for å slå han, altså. Ja, han er kjempegod. Ja. Han også! Ja. Men du, alle ungene som sitter rundt nå og tenker, får vi se Markus igjen på barne-TV? Kan det skje, eller liksom... Det kan, altså, man vet jo aldri, det kan skje. Ja. Men akkurat... For du var jo... Du er en kul gutt. Ja, men det er hyggelig. Ja, det er altså... Det